Hei og velkommen til Wolfjek Norway. Den dårlige nyheten i dag at salget vårt slutter 1. november. Så hvis du ikke har benyttet sjansen ennå, så skynd deg inn på nettsiden og se på de gode tilbudene. Så har vi noen gode nyheter også. Vi har fått inn 2 nye modeller, som de du ser bak meg. Det en halvautomat som heter Taipan Slash, og så har vi noe av det råeste som finnes i luftgeværverden. Det Scout Evo. Gå inn på nettsiden og les på den. I tillegg så har vi fått inn denne her. Det karbonfiber til FX Impact. Så bytte stokk til din Impact, og han blir mye lettere. Så da ses vi neste gang.